Thomas Olsen runda 100 matcher I dag, fikk blomster før kamp, og så feirer du med 3 poeng, gutt. Ja, det var moro å få den bemerkelsen med 100 kamper. Det jo en veldig stor klubb, og det I Vålinga jeg har lyst til å spille, så jeg håper det blir mange 100 til. Etterlengta seier kom I dag, grei måte å feire på. Absolutt, den første seieren har på en måte hengt over oss litt nå I en lang stund, så det å få den hullen på byllen, det var veldig deilig. Og ikke bare at det blir seier, men en ganske grei, komfortabel seier også. Det bygger på selvtilliten det også. Ja, jeg synes vi spiller veldig bra I dag. Tetter til bakover, vi slipper bare inn ett mål på straffe. Det, ja, det var jo egentlig ikke så stor sjanse I utgangspunktet det heller. Så jeg synes vi tett, og styrspillet bra. Skårer 5 mål, det veldig bra. Vi har jo ikke skåret så mange mål tidligere, så jeg synes det veldig lysende det vi viser I dag. En av skåringene kom fra deg. Imponerende jobb du gjorde der. Jeg går mer eller mindre helt selv. Hvordan føltes det å sette den da? Det var veldig deilig det også, selvfølgelig. Det alltid deilig å skåre, så ja. Kommer seg litt oppover med poengene her nå. Ligger ikke langt bak nest siste og stjernen. Og ser dere muligheten for å klatre oppover med kampene som kommer? Ja, absolutt. Vi skal ha så mange tre poengere som mulig, og vi ser på hver kamp som kommer, og satser på å ta med 3 poeng der, og det det vi må fokusere på, en og en kamp av gangen, og så jeg sikker på at vi kommer til å klatre, så vi hører ikke hjemme nede på bunnen av tabellen. Spesielt deilig at det blir en sånn dag som det her, med en uke som har vært tung og kjedelig. Deilig å få vinnerfølelsen og føle at det går mot alle odds. Ja, veldig deilig. Altså, det ja, sinnssykt deilig. Nå det Stavanger på lørdag, så må vi ta med oss det her inn I den kampen. Og samme tett og stabile spillet, så satser vi på 3 poeng der også. Fikk med Aksel Eidseth første kamp. Hvordan var det å ha han på isen? Jeg synes han viser bra takter. Han stor, solid bekk og ikke den kanskje mest flashy, men veldig solid og sterk bak der. Veldig trygg å ha bak der. Fått smaken på seier nå etter dagens kamp og reiser til Stavanger med vinnerlyst og skal kline til fra start. Unnskyld, hva sa du? Skal kline til fra start I Stavanger? Ja, absolutt. Vi må bare, som jeg sa, ta med oss det vi viste I dag innen kampen på lørdag, og så tar vi med oss 3 poeng derfra også.